på vei til Sverige for å spille golf. Jeg har kjørt øst for Halden, for der skal det finnes en flyktningerute over til Sverige fra krigens dager. Så det er håp om at vi da finner en golfbane på andre siden av grensa. Å kjøre dit er jo ikke mulig nå lenger.